Stian Lavik er her med Bølge Hansen. Mabel, har du lyd på? Ja, nå er jeg lyd på, ja. Øyvind Batshaug. Ja. Tormod Skurteit. Ja. Maria Fugesnes Greve. Ja. Liv Hopland van der Koy. Ja. Yngve Valaker. Ja. Da er vi alle mann tilbake. Og da lurte jeg på om jeg nå skulle høre om det var slik at vi... Nå spør jeg administrasjonen om det er sånn at hvis vi nå tar meldingssaker først, om det er noen vi da slipper fri etter det, om det er ønskelig for administrasjonens side. Ja, jeg tenker kanskje at Kristin Nomdal, hun skal jo ha en presentasjon knyttet til næringsareal og arealprosesser, så hvis Kristin er klar, så kan hun ta det nå. Jeg er klar for å ta den presentasjonen hvis det ønsker det, ja. Jeg kan også vente, men det er opp til Lavik her. Men jeg er klar. Hvis det er greit for utvalget, så foreslår jeg at vi gjør det sånn, sånn at vi prøver nå å utnytte ressursene våre best mulig. Så da går vi til sak 56, meldinger. Så da kan vi jo starte der da, Kristin. Vær så god. Takk for det, ja. Jeg skal ha en liten gjennomgang for dere på areal, næringsareal. Jeg skal bare dele denne presentasjonen. Nå ser vi den fint, ja. Nå håper jeg det ser næringsareal i alvor. Det ser veldig bra ut. Flott, takk. Jeg ser ikke dere nå, så kanskje Håkne han, hvis det er noen som har spørsmål. Jeg tenkte jeg skulle si litt, bruke litt tid deres på å snakke litt om næringsutvikling og arealplanlegging. Jeg er jo leier for plananalyse. Håkne Haugstøl er sjefen min, og jobber i sektor for samfunnsutvikling. Bare som at det er sagt, jeg har jo møtt dere, en del av dere før, men... Og dermed så har jeg også ansvar for de overordnede planene i kommunen. Og dette handler mye om det. For når det gjelder næringsutvikling og arealplanlegging, så er det kanskje av og til at det kan være litt to ulike, i hvert fall prosesser knyttet til det. Og det kan av og til også oppstå konflikter på når man skal jobbe mot planlegging knyttet til næringsutvikling. For det som er litt sånn premissen, det er jo at næringslivet, de trenger areal som er klart til bruk. Og så er det sånn at behovet til næringslivet, det endrer seg raskt. Det vet vi. Men så er det at arealplanlegging, det har lange prosesser, men vi er alle gjensidig avhengig av hverandre. Det er litt sånn, jeg ønsker at vi har dette bakgrunnsteppet når jeg snakker om dette her. Og så tar jeg med denne tabellen, som dere har sett sikkert flere ganger, men som kan være nyttig å ta opp igjen, som viser litt på hvordan en faktisk, eller hvor mange ledd det er før en har lagt inn et areal i den overordnede planen. Kommuneplans arealdel, det ligger et blått område for næring. Og så skal det da reguleres, det skal bli en byggesak, og det er ned til gjennomføring av tiltak. Så det er mange ledd, og det er mange som skal bli hørt og i en sånn prosess. Så det er bakgrunnen. Og så er det jo sånn at når det gjelder næringsutvikling, så er vi jo ikke alene. Det er ganske viktig, og her må vi løfte blikket og tenke i et større perspektiv. Og nå har jeg tatt med den plan som heter Regional plan for innovasjon og næringsutvikling, som skal opp til endelig behandling i fylkestinget nå i vår. Den har jo det hatt innom utvalget, men der er det litt sånn tre punkt som jeg synes også at vi skal løfte fram igjen. For det handler om næringsutvikling, grønn næringsutvikling, innovativ og inkluderende samfunn, og så areal til næringsutvikling. Og så er det den sirkelen som er litt sånn fin, fordi at ingen av disse her kan leve for seg selv. Eller være alle disse tre sirklene henger sammen. Nasjonale forventninger, det er to temaer knyttet til dette emnet, næring. For det som er viktig er at det
i planleggingen så legger både fylkeskommunene og kommunen og staten kunne stått og til rette for rammevilkår som er viktige for næringslivet, og det hjelper både til areal, men også transport, forskning, utdanning og kompetanse. Så man er på en måte med på å legge disse rammevilkårene som igjen vil kanskje resultere i et næringsareal et eller annet sted. Og så tok jeg med det med bruken av sjøareal, for der står det tydelig i disse nasjonale forventningene at nå må en se på og planlegge denne type areal i et regionalt interkommunalt perspektiv. Og akkurat det har vi jo gjort. Denne interkommunale plan for sjøareal har jeg snakket i næringsutvalget før, og akkurat nå, siden jeg er her, så kan jeg si at nå blir den klar fra arbeidsgrupper sin ståsted til å legge frem for behandling i det interkommunale planutvalget, før sommeren, planprogrammet altså. Sånn at ikke noen tror at vi allerede har laget plan. Hvis jeg går for fort eller sånn, så må det bare stoppe meg. Det er litt vanskelig å sitte og se på en skjerm når jeg snakker til folk. Jeg gleder meg til å møte dere igjen. Og så er det litt med alver. Det var jo det som kanskje var bestillingen her. Det ser en oversikt på næringsareal. Og da er det både regulert og uregulert, sånn det er sagt. Så vi har bare fordelt på sentrene i alver. Og da ser jeg jo sentrene veldig sånn store på kartet. Men det er den, etter den modellen vi har jobbet når vi har lagt inn næringsareal knytt til Osterøyde, Lindås, Manger og så videre. Og Lindås er jo veldig stort, og det er jo selvfølgelig på grunn av Mongstad. Og Osterøyde også er ganske stort, og det skal jeg si litt om etterpå. Her ser dere et flyfoto over hele Alver kommune, og det er jo et svære areal vi har å planlegge i, mye kyst. Og så ser du jo den store, nå er det lyseblå kartet som er lagt inn her, det er næringsareal som ligger i gjeldende planer, bare sånn at det er presisert, altså kommunedelplanene for de tre tidligere kommunene. Og det er det vi har å forholde oss til i dag. Og Mongstad tar jo veldig mye areal her med alle disse blå flekkene som dere ser der ute. Og så tok jeg med et lite sånn kart for å illustrere folketallet da. Bare sånn, hvor mange som bor i disse ulike krinsene som jeg viste dere tidligere. Og det ser vi for eksempel at det bor nesten 10.000 i Knarvik-krinsen nå da. Og da er det utvidet krins, det er ikke bare selve Knarvik-senteret, men også Alversund. Dette kartet er bare igjen samme type oversiktskart, men så vil jeg vise dere litt mer detaljert. Når du ser næringsarealene, så ligger det jo gjerne tilknytning til en eller annen vei. E39 er selvsagt sentral, men også i Mæland. Så ligger næringsarealen knytt til veien som går utover mot Vikebø der. Og det er ganske store næringsområder på Holsenøy, eller Mæland, det er vanskelig å ikke si Mæland, for oss som har jobbet der i hvert fall. Men i hvert fall så er det de områdene som gjaldt ute på Mæland Golf, der er det lagt ut et stort område som ikke er tatt i bruk enda. Jeg vet ikke, det kan kanskje, jeg har ikke sånn peker, men nei. Og så videre innover mot Frekkhaug, så er det jo Hjertås, og så er det dette Mjåtvedt næringspark. Så går vi videre til Flatøy, der Frank Moen Flatøy ligger. Og videre inn mot Knarvik, og så ut igjen mot Radøy, der ligger et nytt stort område. Jeg skal si litt mer om disse, mot Galteråsen der. Mjåtvedt næringspark, det er et område som er tatt ganske mye i bruk. Dette er det siste kartet jeg har fått over området som eller plasser som er etablert der. Og så på oppsiden av veien der ligger det i dag et område i gjeldende plan. Men den er ikke regulert og gjort noe med. Men Mjåtvedt næringspark har vært et attraktivt område for å etablere seg. Og det ligger lett, det har en lett og enkel tilkomst. Og det er litt viktig når en planlegger for næringsområdet. Og så er det Galteråsen, som er et område nå, så jeg tenkte det kunne være interessant for næringsutvalget å få vite. Det kan, er at det er allerede meldt en oppstart på den planen der. Den vil komme inn til kommunen nå i juni. Det er planforvaltning som har den. Men det skal i hvert fall vite om at det arbeidet er i gang.
Så når vi går videre mot E39 da, så er det jo et område som heter Eknes industriområde, skal det stå. Og det er Nordhordland næringspark, som vi kaller det da. Og det er et attraktivt næringsområde, fordi mellom annet, fordi at det er strategisk plassert ved siden av E39. Det er ikke så langt fra Knarrevik, men det er også lett tilkomst, og det har vært relativt god etterspørsel etter å bygge ut dette området her. Det som har kjørt forbi her, det ser jo det at det skjer stadig endringer der. Det er sånn typisk sånn elektrobutikker og eller kombinasjon med kontor og arbeidsplasser og kanskje byggevarer, liksom den type næring som er plassert her. Der ligger også et stort område på Nesøveien som ikke er utviklet enda. Denne var jeg inne på Mongstad, der kan jeg ikke gå i detalj om, men det kunne kanskje vært, hvis ikke det har hatt interessant å ha et eget temamøte på Mongstad, når en kanskje til og med har mulighet for synfaring litt senere. Og så tenkte jeg skulle bare vise et grep som en kan gjøre i planen, det er i forhold til LNS spredd næring. Fordi at når det så det kartet, så ser det disse blå flekkene, det var kun næringsområdet, ikke kontor og heller ikke næringsområdet knyttet til landbruk. Men i Mæland og i Lindås kommune så gjorde en et grep i forhold til tidligere Lindås og tidligere Mæland til å legge ut ganske store, eller ikke ganske store, men mange areal knytt til gårdsbruk og landbrukseiendommer. Sånn at en kunne kanskje utnytte de til flere ting enn ren tradisjonell landbruksdrift. Her har jeg tatt med et bilde for å illustrere fra Gripen gård, som er et sånt typisk eksempel. Vi har på Ypsøy, og er det jo et område der som har fått en sånn, det som vi kaller en zone rundt seg, som gjør at det blir enklere å kunne utvikle dette området med for eksempel å bygge et hus der du skal selge produkt i tillegg til det du holder på med. Det kan være ganske krevende i dag hvis en har en ren tradisjonell landbrukseiendom og så ønsker en å gjøre noe mer. Så dette grepet her ønsker vi også å gjøre når vi skal begynne på ny rullering av kommuneplanen i Alver kommune. Og så, hvordan skal du jobbe sammen for å få til disse gode arealene til næringsutvikling, sant? I og med at det er de to, den langsiktige prosessen og den kortsiktige. Men vi må jo jobbe sammen for at vi skal få det til. Og en ting er jo dette med effektive planprosesser, som også selvfølgelig er en nasjonal forventning. Det med kunnskapsbaserte planprosesser tror jeg er veldig mye opp til, og administrasjonen og vi som skal jobbe med planer, at vi er tydelige på at det er behov for et godt kunnskapsgrunnlag når en er i gang med å jobbe med planer. Og effektiviteten, den har vi jo alle ansvar for, både administrasjon og politisk, og ikke minst statlig og regionalt nivå. Men det er viktig å ha det langt fremme når en jobber med planer. Så er det viktig å styrke koblingen mellom samfunnsplan og arealplan. Og igjen med tydelige arealføringer som man kan knytte til for eksempel næring i samfunnsdelen. Og sånn jobber vi nå med samfunnsplanen som er i snart klar til politisk førstegangs behandling for førstegangs høring eller forhøring. Og så tenker jo vi, eller kanskje jeg da, at det er viktig også når man jobber med overordnet planlegging å sette av areal som man faktisk kan realisere og gjennomføre. Og det høres ut som en selvsagt ting, men det er ganske mange, eller det kan lett skje når en jobber med planer på overordnet nivå, at en tenker at okay, her, dette kan være et godt areal, ja, dette kan vi bruke, men så er det knyttet så store rekkefølgekrav til det at det vil være vanskelig å utvikle det. Og de temaene der bør en gå grundig gjennom før en på en måte legger areal i overordnet plan. I tillegg så mener jeg at man må ha en del arealreserve knytt til næring. En ting er arealreserve knytt til bolig. Der må man ut fra mitt perspektiv kanskje være mer restriktiv. Men en stor arealreserve knytt til næring kan være nyttig fordi at næringslivet har behov for areal når de ønsker å etablere seg. Til slutt så er det kanskje noen sånne kjennetegn da på vellykket næringsutvikling. Det er jo gjort mye forskning på dette her. Men de svarte uthevingene, det med aktivitet, det skaper faktisk aktivitet. Og det tenker jeg, det er litt, vi må bare være rause og tenke at hvis nabokommunen eller nabo
området får et stort næringsområde, ja, så kan det bety noe for oss også. Sånn at ikke kommunene konkurrerer om areal. Det tror jeg, det er nok litt historie, for jeg tenker at nå jobber man med et annet perspektiv, men det er viktig å liksom løfte blikket når man jobber med næring. Og så er det dette med lokalsamfunn. Hvis vi får til det med å jobbe med gode og attraktive lokalsamfunn, så får en også kan en også skape gode rammevilkår for næringslivet, for folk flytter gjerne til et sted, og så finner de seg en jobb. Det er ikke bare sånn at man flytter etter jobben, men man finner seg en jobb, og så flytter man. Så det med å ha attraktive lokalsamfunn er veldig viktig. Så jeg har tatt et sitat her fra en rapport som var ganske interessant, som det kan jo bare lese hvis det har lyst til det en gang. Men det er en rapport som KS har utarbeidet i forhold til akkurat dette som jeg snakker om nå, og de sier dette med at man må, og det er i forhold til næringen, ha kjennskap til plan- og bygningslover, og det å på en måte snakke sammen og forstå de ulike rollene. Og dermed så har jeg da avsluttet med at man må ha en tett dialog med næringen, både før, underveis og etter en planprosess. Det tror jeg vil være avgjørende for å få til en god næringsutvikling knyttet til arealutvikling. Da. Takk for meg. Takk skal du ha for det, Kristin. Da kan vi tegne oss til spørsmål og sånne ting. Nå har jeg tegnet meg selv til noen kommentarer her. Jeg tror det er et veldig sentralt poeng, det som du er inne på med å ha arealreserver klare. Vi har jo sett eksempel på større virksomheter når de skal legge for eksempel store logistikksenter for Vestlandet og sånne ting, så har de valgt seg den kommunen som hadde arealet klart, for de har det travelt. Og det tror jeg vi vil se igjen. Og vi har jo sett det på Mongstad, fordi at kommunen var forutseende og regulerte godt og tidlig, så kom også industrien dit. Og det er jo et fortrinn som vi bare må fortsette å ha på plass. Og vi har jo fått mye godt kunnskapsgrunnlag nå, både gjennom scenarioanalysen, den næringsanalysen som var gjort litt tidligere, og andre grunnlag som ligger. Så vi er jo egentlig akkurat på næringsfeltet er vi ganske godt analysert i forhold til behov og hva som ligger fremover. Så det blir jo veldig spennende å ta dette med seg inn i kommuneplanprosessen også. Og så var vel kanskje litt bakgrunnen for at vi ba om denne orienteringen også, at vi har jo en del situasjoner der det oppstår gode initiativ fra næringslivet i områder som kanskje ikke er regulert og klar. Og da er jo spørsmålet, hvordan kan vi på best mulig måte forholde oss i de situasjonene? For vi må jo ha reguleringene eller dispensasjoner for å få dette gjort på et vis. Jeg vet ikke om det er noen tanker knyttet til det. Altså, det kan jo oppstå, sånn som nå hadde vi dette eksempelet ute på Landsvik som kom fra Meland kommune. Der på en måte har hatt en prosess, men området var ikke regulert på forhånd. Det var ikke klart, så det begynner på en måte litt i en annen ende. Og dette kan jo skje igjen, og har helt sikkert skjedd igjen andre plasser i kommunen også. Så hvordan vil en på en måte gripe en sånn situasjon an på best mulig måte? Kanskje litt krevende spørsmål å svare på, men likevel. Vi får jo sånne henvendelser fra tid til annen, vi som sitter i dette utvalget blant annet. Skal jeg svare på det? Ja, vær så god hvis du... Det er vanskelig spørsmål. Hvis jeg hadde det gode svaret på det, da, så hadde jeg selvfølgelig... Jeg kan selvfølgelig ikke svare rett ut på hva det skal. For det er litt av den utfordringen som jeg prøvde å skissere innledningsvis. Og det er ikke en utfordring som bare Alver kommune opplever. Det er en utfordring som absolutt alle kommuner opplever. At næringen har behov for arealet nå, og kommunen har ikke akkurat det arealet da, og prosessene tar tid. Så det er på en måte litt sånn det er, sånn det er i planregimet Norge. Og det tror jeg er bra, for folk skal jo selvfølgelig bli hørt i alle planprosesser. Men jeg tenker jo at det som kan være nyttig er i hvert fall at man har en god oversikt over det som vi faktisk har i dag. Det næringsareal som vi har i dag, for vi har mye næringsareal, og det er ikke alt som er utviklet. Så kanskje det går an å begynne litt sånn der, når næringslivet tar kontakt. Eventuelt sender de videre til administrasjonen, tar et møte for å diskutere. Ja, dette har vi. Se på kartet. Er dette aktuelt? Er det interessert i å utvikle noe sånt? Og så begynner på en måte på det stadiet der. Og så tror jeg også, vi må være...
kanskje litt ærligere med folk fra når en kommer og ønsker seg et areal som ligger som LNF i dagens plan, for eksempel. Og da må en si, for da uansett hvor lite lyst en kanskje har til det, en må si at dette høres ut til å være en god idé, og det kan det godt være, men det vil ta tid. Sånn at en på en måte har det som en sånt utgangspunkt. Men det å sette seg ned og snakke sammen, se på kartet, hva kan vi gjøre? Jeg tror at det i hvert fall er en god begynnelse. Og så mye mer kan ikke jeg svare på det nå. Men det som var tanken, og jeg kan godt gå mer grundig detaljert hvis næringsutvalget ønsker det senere, kan se på de ulike områdene. For nå jobber vi med å få en god oversikt over hva som er utbygd og hva som gjenstår på alle områder i hele halver. Så kan vi gjerne komme tilbake igjen og gå gjennom de ulike sånn at en kjenner til det. Kjenner til det, detaljene. For nå var jeg litt mer på det overordnet. Takk. Ja, takk for det. Jeg tenker jo at det er noe av det som vi egentlig hadde jo en plan på i utvalget, og tenker vi må ta opp igjen så snart omstendighetene tillater. Det er jo å ta en synfaring ut til alle næringsområdene i kommunen, sånn at vi kan se med egne øyne og bli litt kjent på hvor ligger hva, og hva slags forhold ligger til rette rundt de forskjellige næringsarealene. For eksempel, hvor tett er vi inn på bebyggelse, djupvannskaier, altså det er jo mange sånne forhold tilstøtende og behov vedrørende næringsarealene. Så vi også må ta med oss inn i arealplanleggingen nå, at vi sikrer at vi har næringsareal med de riktige omstendighetene knyttet til seg også i kommuneplanen. Da. At vi har alle de typerne nærhet, både kai og andre ting, vei og hva det skulle være. For det vil jo være ulike behov i ulike næringer, selvsagt. Da var det Yngve, vær så god. Ja, takk. Ja, det var i grunn det samme som du sa, Stian, og altså, det bør sjås på muligheten for å få ting til hurtigere, for det er det som er problemet. Mange av disse, de har ikke tid til å vente, og får de et tilbud fra en annen kommune, vel, så reiser de dit. For de kan ikke vente i 2 år, 3 år på det i påvente av planer. Så det må sjås på enkelte saker om det går an til å løses på en hurtigere måte. Om det er råd til å endre litt på saksbehandlinger i forskjellige ledd. Takk. Takk for det. Da ser jeg ikke flere som har bedt om ordet til den orienteringen. Så da sier jeg tusen takk til deg, Kristin. Takk for det. Og da har vi noen andre orienteringer. Vi hadde opprinnelig planlagt en orientering om kraftsituasjonen som står på sakslista, og nå er grunnet litt omstendigheter og sånne ting, så må vel den utgå i dag, stemmer ikke det, Hogne? Du deler fortsatt skjerm, Kristin. Ja, det var det jeg var redd for. Trykk escape, det er den lureste løsningen. Ikke det? Nå er jeg ute, sant? Ja. Nå er du ute. Takk. Beklager. Ja, nei, den orienteringen, men den kan vi få, det var den kraft du snakket om nå, sant? Det stemmer. Ja, den kan vi få den 22. Ja. Hvis det er et ønske om det, da tenker vi setter den opp. Da skal Tveit være tilbake igjen. Da setter vi den opp da. Ja. Så har vi to andre orienteringssaker, og så var det kommet inn litt sånn spørsmål som vi mer kan lufte litt sånn uformelt, hvordan vi skal forfølge videre. Men vi har hatt en dialog med Høgskolen på Vestlandet, så kanskje vi kan ta en liten orientering om det. Ja, det var jo i oppfølging både av medvirkningsprosessen som har vært nå i forbindelse med kommuneplan og scenarioanalysen, så har det vel på en måte blitt avdekket dette med at det er et kompetansebehov i forhold til fremtidig næringsutvikling. I tillegg så har vi jo dette her RIGHT-prosjektet som vi også gjennomfører, og som går på kompetanse. Så var det for så vidt et spørsmål om hvem er det vi samarbeider med og har dialog med i forhold til sånn kompetanseutvikling i fremtiden. Så ble det vel tatt et initiativ da, fra Stian og Mabel her, i forhold til at den kunne ha et møte med Høgskolen på Vestlandet, og så hadde vi et møte, og der Nordhordland Næringslag var med.
Jeg var ikke med på møtet selv, men hvis det er noen som vil referere til det, men jeg oppfatter det som et godt møte, og at de er på tilbudssiden i forhold til å kunne tilby ulike typer både kurs og utdanninger som er tilpasset vårt og region sitt behov. Så er jo det, så la de nå fram også et forslag til en avtale som på en måte kanskje ikke er det, det er ikke den mest forpliktende avtalen, men det er på en måte en samarbeidsavtale som gjør at den skal snakke i lag og ha dialog om aktuelle tilbud. Men det som en i etterkant har sett på, det er at vi kanskje i første omgang bør se på hva type samarbeid har vi i regionen i dag, som jobber med kompetanseutvikling på flere nivåer, altså både inn mot fagskole, videregående skole, inn mot ulike områder på helse, industri, ja. Og da er det jo det som blir kallet Kompetanseforum Nord, som er et sånt som fylkeskommunen styrer, der Nordhordland Næringslag sitter med ledelsen. Det er de som har oversikt over disse ulike arenaene og samarbeidsprosjektene. Sånn at det vi gjør i første omgang, det er at vi skal ha et møte med de for å avklare på en måte hva skjer i regionen i forhold til de behovene vi har, og er det noen huller i denne verdikjeden som vi bør tette på det. I det kompetanseforum nå så sitter ikke alle kommuner i dag, sitter vel egentlig ingen kommuner, men vi har i hvert fall fått signal på at noen av Alver er blitt så store at Alver også kan være med i det kompetanseforumet der. Sånn at det tror jeg er første steg i forhold til å avklare hvordan vi skal jobbe med dette videre. Og så er jo selvfølgelig både kommuneplan og strategisk næringsplan vil jo også være med på å klarlegge behovet for ulike typer kompetanser i årene fremover. Så det er vel kanskje betimelig at vi tar en melde tilbake igjen over sommeren i utvalget her i forhold til hva vi har fått vite gjennom Kompetanseforum Nord, og om det da er behov for å gå inn på en nærmere avtale, for eksempel med Høgskolen i Bergen. Det kan vi se på. Jeg vet ikke om dere, Stian, og, som var på det møtet, om dere vil utdype noe mer på det. Ja, jeg kan jo si det så her kort. Altså det som var utgangspunktet var jo, som du pekte på, Hogne, at det er jo næringen selv som på en måte, i tillegg til scenarioanalysen og andre analyser, peker på behovet for også høyere utdanning innenfor den omstillingen som industrien står overfor, og det har også vært pekt på behov innenfor helse. Og der kommer jo også kommunen selvsagt tungt inn på banen. Sånn at der er nok et behov, og så er spørsmålet da akkurat hvordan behovet ser ut. Og noe av det som har vært litt av utfordringene rundt samarbeid med høgskolen, både i vår region og andre plasser, det har ikke noe med høgskolen i seg selv å gjøre, men det har med hvordan en rigger dette samarbeidet. For når en tilbyr høyere utdanning som tilleggsutdanning eller videreutdanning eller sånne ting, så har det vært krevende å rekruttere tilstrekkelige med søkere den veien. Så noe av det som ble pekt på, som en kanskje må ta tak i, og se liksom, hvordan klarer en å finne de gode motorene, samarbeide innenfor næringene og mellom næringer, sånn at det ikke bare blir opp til hver enkelt som har lyst til å ta den videre utdanningen, men at den faktisk legger opp til en slags fokus for regionen, og næringslivet i regionen trenger jo dette, og særlig med tanke på de omstillingene vi står overfor. Så det er jo å finne de gode samarbeidsmåtene, og da var jo denne samarbeidsavtalen en slags første steg. Det har jo høgskolen med blant andre Øygarden og andre. Men det er jo ikke alt. Så det er jo sånn som du beskrev, Hogne, at vi starter i den enden og prøver å få litt oversikt. Og så vet vi nok om at det er noen behov, men akkurat hvordan det ser ut. Og her vil jo også Wright-prosjektet være veldig til nytte med tanke på Mongstad-området særlig da. Ja. Så, men det er jo kanskje mer aktuelt å komme tilbake med litt mer detaljert melding både fra Wright-prosjektet og andre ting knyttet til denne prosessen litt lenger frem. Ja. Andre som vil fylle ut eller spørsmål? Vær så god, Meiler. Kan jeg si noe? Ja. Nei, altså det er mulig at dere vender om dere snakker så fort, altså, men dere vender om det, men et av formålene her, det var jo også å få til etablere en utdanning her i Nordhordland. Og det er jo med tanke på det at i de møtene vi har hatt med næringslivet, så har de jo vært veldig tydelige på dette her med å sikre rekrutteringen til bedriftene. Og du sikrer rekrutteringen bedre, det viser jo forskning, du sikrer rekrutteringen bedre hvis du har utdanning på stedet.
Altså at folk tar utdanning og så går de ut i jobb. Ikke bare at de tar litt sånn tillegg og litt sånn, men at de har en, at det er på den måten. Ja. Hågne, vær så god. Ja, akkurat det som går på sånn diskusjon om etablering av utdanning, den har, altså i en region for eksempel som Nord-Holland, det har jo diskutert lenge om det på en måte hva virkemiddel det er. Og altså det er både fordeler og faktisk litt ulempe, ikke i seg selv, men det at det er vanskelig å bygge opp fagmiljø som vil etablere seg utenfor de store kompetanseinstitusjonene. For eksempel på Straume så hadde de jo en sivilingeniørutdanning som var knyttet til subsea-industrien på Ågotnes. Men de var der noen år, og så flyttet de inn igjen til Bergen, fordi at det store miljøet var der, fagmiljøet der. Så det, og sånn som jeg oppfatter høgskolen, så var, nå var det ikke på en måte om mer å etablere utdanninger. Det er vel mer å etablere program og kurs som de kan ha i regionen, men på en måte være fysisk til stede som i et universitetsbygg. Det er vel ikke det de tenker. Men noen på en måte har de tankene, men den tror jeg er krevende, akkurat det der med å bygge disse fagmiljøene. Men det der er jo sånn diskusjon vi også kan ha gjennom planprosessene nå, sant? Hvordan, om det er noe så aktuelt å jobbe for videre, og hvordan. Takk for det, ja. Da har vi vel en orienteringssak igjen, og det er dette som går på byggesak. Hvordan status er der nå? Vi har jo tidligere sagt at den saken vil vi ha til orientering i hvert møte frem til vi er i en normal situasjon. Så jeg vet ikke om det er Anne Bastesen som har noe innspill der. Ja, hei. Som jeg har sagt i de forrige orienteringene, så har det vært en veldig krevende situasjon, men vi har, ser lysning, ser at vi er på vei over i en bedre ressurstilgang. De som har vært på plass har gjort en kjempejobb, og de har fått unna enormt mange saker under et ganske så stort press. Nå har vi fått tilbake igjen den ene som var ute i permisjon. Vi har fått inn en vikar for den som eller akkurat har gått ut i permisjon. Det pågår intervju i de tre ledige stillingene som har vært lyst ut, sånn at etter ferien så begynner vi å nærme oss en normal tilstand. Så det er veldig positiv utvikling, og de har gjort veldig mye bra arbeid, de som har holdt skut og flytende, selv om noen har ventet lenger enn ønsket. Men vi er på vei opp, og det er veldig kjekt. Godt å høre. Er det noen som har spørsmål til det? Går det an å si noe om en ser at saksbunken minker? Eller er det fortsatt litt for tidlig med tanke på ansettelsesprosesser og sånne ting? Det er nok litt for tidlig enda. De som er vikar og nyansatte trenger jo tid til å sette seg inn i saken, og det krever mye opplæring og mye oppfølging i en overgangsperiode. Så saksmengden, eller opphopning av saker, da, der ser man nok ikke resultat for utover høsten, tenker jeg. Ja. Så forløpig så er det mange som må smøre seg med tålmodighet, men de står på. Godt å høre. Ja. Øyvind, vær så god. Ja, bare et kjapt spørsmål der. Betyr det at for eksempel den køtida, den er gått ned fra det han var? Kan du se noe om hun er halvert, eller hvordan antall søknader som står ubehandlet i forhold til det var? Altså sånn at vi får et tall på det. Er det mulig? Nei, altså, vi er jo ikke kommet dit enda at vi er fulltallige. Det er en som kom tilbake inn for permisjon, mens er det en som starter nå i disse dager, og så er det tre som starter etter ferien. Sånn at vi ser ikke et nedgang i køen av saker enda. Da må jo de være på plass, men vi ser at det går i rett retning.
De må jo faktisk være der og ha begynt og satt seg inn i sakene og lært seg alle systemene. Det er jo da vi ser resultatet. Så det er for tidlig å si at køen er minket og saksbunken er redusert. Men vi er, vi har planlagt å være i forhold til de tiltakene med å få tak i folk og utlysning av stillinger, få tak i kompetanse, sånn som det har vært planlagt en stund nå. Så vi ser jo resultatet av det da. Men virkningen kommer jo ikke før alle er der og i full produksjon. Så det er derfor jeg sier at man må smøre seg med tålmodighet en stund til. Men det er ikke helt svart lenger. Takk for det. Da ser vi frem til å høre mer om føljetongen over sommeren. Ja. Skal vi beholde mikrofonen på. Da er vi vel kommet igjennom det som lå i sakspapirene av meldinger og orienteringer. Så var det noen som hadde noen spørsmål. Jeg tenker vi kan jo ta deg opp nå og så lufte litt hvordan vi eventuelt skal forfølge det videre. Da var det vel Liv først som hadde et spørsmål, hvis jeg ikke husker feil. Ja, vi har jo lagt en dyr vann- og kloakkledning fra Valde til Holmeknappen. Så da lurer jeg på hvor tid de som bor langs denne linjen skal få anledning til å koble seg på. De har ikke mottatt noen henvendelser med tilbud om å koble seg på. Jeg vet ikke om det er noen inne som kan svare på det. Er det noen fra administrasjonen som har noen indikasjoner på det? Eller skal vi komme tilbake med et svar til utvalget på e-post på akkurat det? Altså det er vel prosjektet som bygger det ut i dag, sånn at jeg ser du har hånda opp, Anni. Vær så god. Ja. Ja, det er prosjektet som bygger det ut, og så er det forvaltningen som følger det opp. Jeg ser Line ikke er inne i møte nå, men hun kommer vel tilbake igjen, tror jeg. Men så det kan ikke jeg svare på, men vi kan heller svare på e-post. Yngve, vær så god. Ja, takk. Jo, nei, det var bare et spørsmål som jeg hadde fått fra noen andre da, angående dette med de som ønsker å hjelpe til å starte noe for seg selv. Om det finnes en konkret person i kommunen de kan kontakte. For de hadde prøvd å kontakte noen i kommunen, sa de. Jeg har ikke noen navn på hvem de var prøvd, men det var bare et problem at de ble liksom bare sendt hit og dit. Det var liksom ikke noe konkret som hadde med den rettledningen å gjøre. Om det er noen som kan svare på det. Takk. Ja, der tenker jeg at hvis den på en måte ikke vet konkret hva behovet er, så kan en kontakte næringsteamet, altså det er enten meg eller Tove eller Arne. Og så kan enten vi hjelpe eller vi kan veilede der det er mulig å få hjelp. Og så eventuelt avklare om kommunen er rett instans eller ikke, for det ser vi jo av og til at det er kanskje ikke kommunen de skal snakke med først. Neida, jeg vet det, men det var liksom bare om det finnes noe direkte linje inn, altså. Men det står vel fremme på siden dere så sikkert, under næring kanskje der, står det vel? Det står på næring, ja, der står det kontaktinfo, så hvis ruter de dit, så skal i hvert fall vi prøve å guide de og lose de videre. Jo da, det var det jeg mente, men jeg ville bare ha det bekreftet. Ja. Ja. Takk for det. Så var det spørsmålet fra Øyvind Bratsaug. Ja, mitt spørsmål handler om fiberutbygging i området Landsvik, Kjellanger. Der har jo på en måte Netstar prøvd å få til en utbygging der, og de skulle vel egentlig være i rute i oktober i fjor, og så har jo dette dratt ut, og her ute har vi egentlig mest litt true på både Netstar og den der utbyggingen, for det er jo få av disse her tidspunktene som har vist seg å stemme. Sant? Altså, det er jo stadig utsettelser, og i disse dager så vet vi at
Telenor, de river den her kobbertråden som har stått her i alle år, slik at en del av de tjenestene som er digitalt har jo vært brukt, eller bruker det nettet, og de river jo dette her rundt 15. juni, og så er det da et spørsmål om hvor lenge vi skal klare oss uten noen ting, da, med mindre det er mobilbasert eller et mobilt nett. Så nå er håndfast omkring hvor tid folk her ute kan forvente å komme på lufta, er jo et spørsmål som mange her ute har. Så det var jo det. Ja, så går han da. Nei, jeg glemte meg, men jeg kan svare litt. Ja, til formannskapet på torsdag, i morgen blir det, så ligger det et orienteringsnotat som beskriver hvordan de tidligere kommunene har jobbet med denne utbyggingen, og altså hvordan det ser ut i Alver. Der står det beskrevet en del knyttet til det du spør om. Og så er det jo sånn som denne ordningen våre, så er det jo det at vi har jo søkt om midler gjennom Nkom, nå gjennom fylkeskommunen, til anleggsbidrag i forhold til å bygge ut i områder der det ikke er kommersielt. Og de aktørene, om det er Netstar eller om det er andre, som da får dette anleggsbidraget, det får det jo gjennom en anbudsprosess. Sånn at det er jo avtaler der som ligger til grunn for hvordan og hva tidsplaner de skal ha for sin utbygging. Så det er det avtalefestet hvordan de skal gjennomføre sin prosess. Hvordan det skjer, det har jeg ikke detaljert, men jeg kan ta spørsmålet med inn i formannskapen når den saken kommer opp til orientering, eventuelt at du tar det via noen politikere der, så kan vi på en måte i hvert fall, for du har med en ressursperson som kan svare på det litt mer detaljert. Ja, en liten oppfølging på denne. Det er sånn at vi ble orientert at vi skulle ha tilgang på dette i oktober i fjor, og så ble det utsatt til nyttår, og så ble det utsatt til mars, og så ble det utsatt til mai-juni, og så er det jo folk flest de spør seg selv hva som skjer egentlig, og så vi vet jo litt om den der. Jeg har lest det notatet som du viser til, og det står akkurat om disse tingene, så på dato hvor tid vi kan forvente å ha dette oppe, så står det ingenting om det, men så leser jeg også i det notatet at den rivingen, den kobberne, går noen sin gang, slik at min bekymring, og folk flest sin bekymring her ute, er at man står uten noen ting da, for de som da er avhengig av den kobber, eller den gamle kabelen. Og her ute er det litt dårlig med dekning i enkelte plasser, sånn at det vil jo være, vi er ikke så mange, men de som er avhengige er jo avhengige av det. Og det notatet kaster i hvert fall lys over at den kobberen forsvinner som planlagt, og tjenestene til Netstar, de sies det ingenting om. Så sånn sett så henger det der litt i gråsonen, sånn som jeg ser det. Nei, men rent prinsipielt så er det for så vidt den kontrakten som man har med Netstar, og det er kravene, altså kravene til, og leveransen er jo 30 megabit per sekund. Og så kan man jo spørre seg om det er raskt nok det eller ikke, men det er i hvert fall det som er kravet. Men jeg skal ta med det spørsmålet til han som jobber med det hos oss, så han kan svare på det konkret i formannskapet. Det som du har tatt opp nå. Veldig bra. Takk skal du ha. Takk for det. Da var vi til veis ende med meldinger og orienteringer, og har lagt inn et nytt framlegg til vedtak. Utvalget for næringsutvikling og drift takker for gode orienteringer. Utvalget er glad for at det pågår samarbeid med mellom andre høgskolen på Vestlandet om kompetanseutvikling i kommunen og regionen, og vil oppmåne til videre utvikling av samarbeidet. Utvalget for næringsutvikling og drift viser til orientering om næringsarealet i kommunen, og ber om at det blir gjennomført synføring til disse som så snart det let seg gjøre. Og da får vi gleden av å benytte oss av systemet noen gang, for da ligger det to framlegg inne. Så da setter vi disse opp mot hverandre. Det som ligger fra administrasjonen, som er at vi tar ut orientering, og det som da nå var lagt inn som ditt
litt tilleggskommentar, sånn som vi vel har hatt for vane i utvalget. Så da starter vi voteringen. Og da er det samrøystes vedtatt. Da er vi ferdige med melding og orienteringer. Og da spør jeg, er det behov for at vi tar en ny pause, eller skal vi bare gå rett på neste sak? Det var jo umulig å svare med et nikkende ansikt til et sånt spørsmål. Så da spør jeg, er det behov for at vi tar en ny pause? Skal vi kjøre på med meg? Da går vi videre. Flott. Da er det sak 053, operasjonalisering av grønn konkurransekraft i Nordhordland, søknad om støtte. Og da får vi vel en liten introduksjon fra administrasjonen ved Hogne. Vær så god. Ja, takk for det. Dette er jo en søknad fra Nordhordland Næringslag, som går på oppfølgingen av en del av de prosessene som nå som ligger til grunn både for Greenspot-prosjektet, grønn konkurransekraft, og dette med kraft, jobber med kraftprosessen. En av de, på en måte, de store barrierene for videre utvikling. Etter at søknaden er kommet, og etter at vi har behandlet søknaden, så har vi på en måte fått litt nye opplysninger, eller i hvert fall sånn i forhold til rolle og i forhold til hvor vi skal, hvordan vi skal tildele penger og behovet. For det vi ser er at det står jo i søknaden her at en også søker til Greenspot-prosesser, Greenspot-Mongstad-prosesser. Men sånn som vi ser det, så er det et eget prosjekt, og det er i full gang, og vil nok gå mer over igjen som en egen organisasjon. Det blir jobbet med nå, og de vil nok også sikkert søke kommunen om penger til utvikling. Sånn at det en kanskje bør legge vekt på, i hvert fall hatt en dialog med næringslaget, at en da kanskje tar ut noen av disse Greenspot-prosjektene som ligger inne i søknaden, men at en mer legger vekt på det som går på oppfølging av kraftsaken, utdanning og oppfølging av scenarioanalysen, sånn at Nordhordland Næringslag kan bruke sin rolle slik det er beskrevet i scenarioanalysen, som en ressurs inn mot rammevilkår, arbeidet for rammevilkår, og som er grunnlag for mange utviklingsprosesser, ikke bare Greenspot, men mange. Så i hvert fall så har vi vel tenkt sånn underveis her at en kanskje da i større grad bør seg støtte den delen, og så kan heller Greenspot støtte til det komme opp når, eventuelt hvis de søker som et eget prosjekt. Så det er på en måte vårt utgangspunkt for deres behandling i dag. Selv om på en måte innstillingen var litt annerledes, så har vi på en måte fått litt mer presis tilbakemelding på hva dette er, og hvordan vi kan ta det videre. Takk. Da var det Øyvind, vær så god. Ja, takk. Da forstår jeg det sånn at her er det egentlig to ting inne i den der saken, og at hvis vi har behov for å ha en presisering i vedtaket, så må vi jo kanskje gjøre det, men jeg tenker vel av hensyn til tid og sånn at vi får ekspedert dette her, sånn at det ikke blir noe forsinkelse eller sånt, så jeg stiller meg positivt til at vi får dette ekspedert, og trenger vi en tilleggskommentar for å få fram det poenget ditt, Hogne, der, så får vi heller gjøre det. Takk. Takk, da tegner jeg meg selv, og da kan jeg berolige deg med det, Øyvind, at dette har vi håndtert, for det ligger nå inne et nytt framlegg i portalen. Og det som jo er det viktige her er jo akkurat det som, altså vi har jo denne samarbeidsavtalen med næringslaget per i dag. Næringslaget utfører jo en del arbeid for kommunen som er viktig for oss, også rent sånn politisk strategisk med tanke på næringsutvikling, og dette kan på en måte sees på som et tillegg til det, fordi at nå er kraftsaken og disse barrierene fra scenarioanalysen så viktige for oss, både som kommune og som region, og næringslaget sender jo også søknad blant annet til fylket på en del av de samme sporene da. Så det handler jo om at vi får sikre momentumet, så du sier at det ikke blir noe stans i disse prosessene, og at vi har den kompetansen vi trenger som har følt saken lenge. Og så er det jo sånn da at vi som utvalg har jo ikke noen myndighet til å bevilge noen penger annet enn det næringsfondet vi har fått tildelt fra kommunestyret. Sånn at det vi kan gjøre med denne saken er jo egentlig å løfte den inn til formannskapet, som så må lage en innstilling til kommunestyret, for dette må jo sees på som en ekstra bevilgning
fra kommunens side i så fall. Så jeg kan lese det framlegg til vedtak som nå er lagt inn i portalen. Og det er da følgende. Utvalg for næringsutvikling og drift vil be formannskapet om å løfte opp saker og gjøre følgende vedtak som innstilling til kommunestyret. Kommunestyret løyver kr 175.000 som er ekstra løyving til Nordhordland næringslag for at de skal arbeide målrettet med 02 kraftforsyning, 03 lokale utdanningsprogram og 05 realisere anbefalinger i scenarioanalysen i kostnadsplanen i dokumentet Operasjonalisering grønn konkurransekraft i Nordhordland søknad om støtte. Næringslaget skal rapportere til utvalg for næringsutvikling og drift og til administrasjonen jamnlegg. Kostnaden blir dekket fra disposisjonsfondet. Og det vil da i så fall være en oppfordring til formannskapet om å løfte den saken da videre til kommunestyret. Og det er for så vidt formannskapet forberedt på at dersom det blir vedtaket herfra, så vil de kunne ta opp saken i sitt møte før kommunestyret igjen. Da. Så det er jo en saksgang i dette selvsagt. Men det er jo åpenbart opp til utvalget om en ønsker å gå denne veien eller ikke. Så da ligger det i alle fall inne. Er det andre som ønsker ordet i den saken? Det kan jeg ikke se. Da går vi rett og slett til votering. Og nå er det jo for så vidt ikke en innstilling fra administrasjonen. Der er det jo bare at dette blir lagt fram til drøfting og avgjør. Så hvis det er sånn at det er ingen som ber om ordet og ingen som ønsker å si noe mer i denne saken, så har vi ett framlegg til vedtak, og det var det som nettopp ble referert. Og da skal vi sette det til votering. Skal vi se. Der hang systemet. Lite øyeblikk skal vi bare få. Ja, da får vi ta den manuelt i Teams her, men jeg har ikke hørt noen andre som har bedt om ordet, så vi må vel kunne anslå det for å være samrøystes vedtatt. Så får administrasjonen følge dette opp i portalen, for nå står det at voteringen var ferdig her, så jeg vet ikke helt hva som skjedde. Men da blir den reknet for å være samrøystes, så er det i alle fall klart sagt. Da går vi videre på sak 054, salg av kommunale bygg og eiendommer. Og da spør jeg om det er noen som ønsker ordet i den saken. Der ligger et framlegg fra administrasjonen. Vær så god, Tormod. Ja, nei, jeg er ikke så godt kjent i området selv, men jeg... Når det gjelder denne punkt 2 der, så var det der med Alversund eller Tveiten Kai der, og det området der, så var det, ble det nevnt at det er en dampskipskai som ligger også i tilknytning til det området der, om den inngår i det eventuelle vurderingen om å selge der. For store deler av Alverstrømmen området der er jo privatisert strandsone der, så da er jo da spørsmålet om den kaien også gjelder med i det området. Takk. Det kan kanskje noen fra administrasjonen svare på. Ja. Det området som det er snakk om på Tveiten, det er, for de som er kjent, så er det ved det gamle kraftlagsbygget. Jeg kan vise dere det litt raskt her, skal vi se. Så jeg kan få delt litt. Jeg har ikke gjort klart kartet akkurat der, men det går kjapt å finne. Skal vi se, jeg kan få delt her. Nå ser dere gjerne mitt
kart her med et ortofoto på. Jeg skal zoome litt ut sånn at dere kjenner dere igjen. Her er Alversund skole. Ser dere hvor jeg peker nå? Helt nede i kartbildet nå. Der står det 137-130, det er Alversund skole. Ja. Og så beveger du deg langs med fjorden nordover langs det som heter Kirkevegen. Og i enden av den veien så ligger det som vi kaller for kraftlagsbygningen. Den ligger her på 139-111. Og det er, ser dere min pil? Ja, det er den kaien som vises her. Her er et bygg under her. Med en parkeringsplass oppå, eller det er et flatt tak da. Så det er dette som er kaien, og så er det en kaifront her. Og eiendommen er denne her, og denne her, delen her. Dette hører til veianlegget, den små kaien her. Sånn at det arealet som vi snakker om her i saken, det er egentlig dette. Og det anlegget som ligger her i dag, det er som sagt en gammel kraftlagsbygning, brukt til ungdomsklubb de seneste år, og så har sågelaget og lager for en del eldre båter i dette bygget her. Men nå når Alversund skole blir åpnet den nye, så vil ungdomsklubben sine aktiviteter flyttes opp der, og da faller på en måte kommunen sitt behov for den bygningen vekk. Og da står en igjen med sågelaget sitt behov, og selvsagt også allmennhetens behov for tilgang til sjø. Men det som vi ser her er at dette er jo en relativt attraktiv beliggenhet. Det er viktig at kommunen sikrer seg den retten for at allmennheten skal komme til her. Sånn at da måtte vi jo gått inn og sett litt nærmere på denne eiendommen her. Hva kan vi gjøre her for å sikre allmennheten fortsatt tilgang, men likevel få en utvikling i dette området her, som også kanskje kommer allmennheten til gode. Vi ser ikke for oss at kommunen har økonomi eller sånn sett behov for å legge tjenester til dette arealet her per i dag, og kanskje ikke de nærmeste årene heller. Så det er derfor vi har den med i denne saken her som et potensial. Takk. Jeg vet ikke om det var oppklarende, Tormod, eller om du har noen oppfølgingsspørsmål? Eller? Nei, så det du sier at den dampskipskaien ikke er en del av planen, eller er den en del av planen? Han er en del av av den salgs, eller? Ja, det er de to eiendommene der, og selve den kaien hører til veien, sånn sett. Ok. Sånn som jeg leser vedtaket. Det er jo ikke allmennhetens tilgang til området, tenker jeg. Altså den der bygningen og kaien for kaifronten der er nok greit nok, men den akkurat den er... Det er ikke så mange områder i Alversund der som er... Så ikke er privat det lenger, så det er vel slik at den er vel listet opp under punkt 2 i vedtaket, sånn at der skal en gjøre en nærere vurdering, hvis jeg skjønner det riktig, før en går videre. Det er riktig oppfattet. Ja, men der er det også viktig å få inn innspill før en gir nærere vurderinger. Takk. Da var det Øyvind, vær så god. Takk. Jeg synes det er et godt poeng her, Tormod tar opp der med at hvis noen skulle nå finne på eller ha behov for å komme på land, at de kommer med båt, at det er mulig å få gjort det uten at du kommer opp i et uføre med privat eiendom og sånn, så er jo det et kjempegodt poeng å få med seg. Ellers, så det støtter jeg jo fullt ut. Og så tenker jeg at disse eiendommene som ellers er på en måte udatert og ikke i bruk, så synes jeg det er på sin plass at en avvikler deg. Så det synes jeg også er et godt poeng. Så kan det hende her at det er flere eiendommer enn disse få her som nå er oppe, at det kanskje at man tar noen sånne runder med jevn mellomrom og får redusert
det er mye vedlikehold og en del kostnader knyttet til det, så sånn sett er det jo en god sak. Takk. Takk for det, ja. Dette er jo sånn sett en sak som egentlig er en oppfølging av det som næringsutvalget ba om i forkant av budsjettet som ble følt opp av kommunestyret. Så det er jo en sak vi får tilbake akkurat sånn som vi har bedt om. Så det er vi veldig glad for at det nå blir tatt tak i, eller har blitt tatt tak i. Jeg ser ikke flere som ber om ordet. Jeg tillater meg å oppsummere det som vi har snakket om i et lite framlegg her, hvis det lar seg gjøre. Skal vi se om jeg klarer å finne riktig. Utenfor næringsutvikling og drift støtter rådmannen sitt framlegg til vedtak med følgende tilleggsmerknad. Det er viktig at kaien i tilknytning til G. Alversund, Tveiten, Kai og Tomt, gårdbruksnummer 13911, blir sikret tilkomst og bruk for Olmenta. Vi har jo denne saken til uttale, og så skal den videre til innstilling fra formannskapet til kommunestyret, sånn at det kan jo være en uttale fra oss, for eksempel, hvis utvalget er enig i det. Da skal jeg få lagt det inn. Da er det lagt inn, og da skal vi vel kunne kombinere de to forslagene fra administrasjonen, for det var vel ikke noe motsetning der. Jeg ser ikke flere som har bedt om ordet, så da tar vi det til votering. Det vil si, hvis det ikke er noen andre innspill, så kan vi vel egentlig bare anslå det som enstemmig vedtatt. Da er vi ferdig med den saken. Da sier vi takk til deg igjen, Line. Og så går vi videre til sak 55, tildeling av kommunal kompensasjonsordning for lokale virksomheter. Og det er jo en stor og viktig sak for mange. Nå skal vi se, Yngve, ønsker du ordet her, så legger jeg deg bare inn i systemet. Skal vi begynne med litt grann fra vurderinger kanskje fra administrasjonen her. Skal vi bare se. Ja, du Stian, jeg vil jo melde inhabilitet. Stemmer. Det er bra at du tar det opp. Da skal vi ta det først, før vi går i gang med saken. Så stemmer det. Du har meldt inn ønske om å få vurdert inhabilitet i saken. Så da vil jeg bare høre hva begrunner du det i? Nei, det er jo det at jeg er jo med og søker i en av bedriftene. Så, ja, hvilken bedrift gjelder det? Det er Knarvik Café Thai Takeaway. Riktig. Der jeg er deleier. Skjønner. Så da får vi be om at du fratrer mens vi drøfter det habilitetsspørsmålet. Noen som ønsker ordet i den saken? Vær så god, Agne. Ja, hvis du er eier, og det er det du sa, deleier, så er du på en måte av loven, forvaltningsloven, direkte inhabil. Fordi at du har den type rolle. Fordi at dette er en sak som går på å vedta prinsipp for en tildeling. Sånn at da av loven så er du direkte inhabil. Ja. Ja, vi må jo forholde oss til loven i dette. Det er viktig at dette blir gjort på en ryddig måte. Er det noen andre i utvalget som ønsker ordet her? Ellers tenker jeg vi må erklære Yngve for inhabil, og da må vi også be deg om å fratre i saksbehandlingen, så kanskje du eventuelt kan slå av kameraet enn så lenge. Slå av lyd og kamera.
Så lenge du klarer å høre når vi er ferdig med saken, så er det fornuftig. Møte er jo sånn sett et offentlig møte, så det er jo ikke noe utfordring i den forbindelse. Det betyr at da er vi 6 utvalgsmedlemmer nå i denne saken, og vi har vel ikke fått inn noen varer for dette så langt som jeg kan se. Og for eventuelt noen fra administrasjonen sier fra hvis så er tilfelle. Da har vi en saksbehandling der vi har fått betydelig antall søknader inn, og vi har jo fått midler, statlige midler her, så jeg vet ikke om det er noen fra administrasjonen som vil starte med en liten redegjørelse for dette her. Så sier jeg vær så god til det. Takk for det. Ja, jeg vil bare si at jeg har et spørsmål til som har dukket opp, som jeg gjerne vil ta opp på slutten, hvis det er greit. Ja, det har i utgangspunktet kommet inn 66 søknader, som har søkt om til sammen 42.703.339.000 kroner. Og vi har jo fått tildelt en pott på 7.148.475 kroner. Så vi måtte jo foreta et forslag til fordelingsprinsipp, og det er det utvalget skal vurdere i dag. Og da har vi jo i saksframlegget satt opp 3 forskjellige alternativer. Nå vet ikke om Arthur vil vise det, eller om jeg skal dele skjerm, eller om det er nødvendig å gjøre det. Det hadde vært veldig fint å få det opp på skjermen. Og så kan vi vel også legge til her at det er jo på en måte allerede i vurderingen her, så hadde vi jo en runde tidligere litt sånn på hvordan en kunne jobbe med dette. For det er klart at når forutsetningen her er å få tildelt dekning av tap, så er det en annen type forutsetning enn det som vanligvis er kriteriene for næringsfondet. Så vi har jo for så vidt allerede hatt en liten runde rundt det. Men det kommer vi sikkert tilbake til. Ser dere dokumentet nå? Det gjør vi. Ja. Vi har jo stilt krav til at en skal dokumentere tapet da, og at en da skal levere skatteseddel, og at en ikke skal ha tatt imot over 200.000 euro de siste 3 regnskapsår. Og så må bedriften ha vært registrert før 12. mars 2020, og ikke være under konkursbehandling eller avvikling. Og han har driver lovlig og har betalt skatte, avgifter og forskuddstrekk. Det er da 5 bedrifter som ikke har levert inn nødvendig dokumentasjon, selv om vi har purret på det. De andre har levert, og vi tenker at da må de få. Vi har jo oppfattet det sånn at vi har stor grad av fleksibilitet i kommunen til å dele ut, og vi har jo satt innledningsvis et tilbud om at dette skal kunne gjelde alle bransjer, så alle skal kunne søke seg sant de er registrert i Alver kommune og har sine arbeidsplasser. Og da har vi foreslått 3 fordelingsprinsipp. Så dere ser den tabellen her, alternativ A for de som har søkt for under 500.000. Jevnt fordelt, men det er 16,7% uansett, og du vet at du kan spørre til søkesummen. Og tapsum og søkesum er jo ikke det samme. Noen har søkt for hele tapsummen, andre har valgt en betydelig lavere sum. Og vi har tenkt at vi må ut ifra søkesummen. Og det er veldig vanskelig å sammenligne bedriftene her. De driver jo på ulikt vis, og har hatt ulike negative konsekvenser av pandemien. Vi ser på alternativ A med tak, så har vi valgt en jevn prosentsats, men med et tak på de som har søkt for over 1 million. Da har vi satt et tak på 350.000. Og som dere ser, så er det da en prosentsats på 20,9%. Alternativ B, der har vi valgt trappesatser, 3 ulike satser utifra søkesummen.
Så de som har søkt for mindre enn 500 000, der har vi foreslått å kompensere med 45 000. Og de som har søkt på mellom 500 000 og 1 000 000, så foreslår vi å dele ut 125 000 og 290 000 for de som har søkt om over 1 000 000. Så rådmannen tilrår alternativ A med et tak på 350 000. Takk. Takk for det. Da er det jo sånn som saksgangen er satt opp her, at denne skal vi da innstille til kommunestyret for endelig avgjør. Dette er jo ikke en del av det ordinære næringsfondet. Men det er jo på en måte vi som har jobbet med saker og vil legge den frem med innstilling da. Da er det åpent for ordet. Vær så god, Øyvind. Ja, takk. Disse her er ulike. Nå er det jo ingen som får alt de sannsynligvis har bedt om her. Jeg med at det bare drøyer 7 000 til dispo vi har søkt om et par og 40, så... Så det er jo ingen som får dette her, men er det noen sånne opplagte konsekvenser knyttet til disse alternativene som ikke nødvendigvis er sånn opplagt lesbart for oss som får det forelagt, eller er det liksom hip som haps på konsekvensen? Jeg tenker ikke nødvendigvis på kronene, men... Nei, altså vi har valgt, og altså det er jo ikke så lett å være rettferdig her på en måte, det er ikke så lett å gjøre det likt i hvert fall, derfor så velger vi en prosentsats og tenker at det er kanskje det mest rettferdige prinsippet da. Så har jo bedriftene levert inn dokumentasjon og som er tilstrekkelig, og det er det vi spør etter. Så jeg vet ikke om du, Hogne, har... lyst til å tilføye noe mer der, men det, som sagt, altså det er jo veldig mange bedrifter, og de kan knapt sammenligne de, for dette er store og små. Men alle de som vi mener skal få tilfredsstiller kravene vi har satt. Ja, altså det jeg kan si er for så vidt at det du innleder med, at det er jo en stor fleksibilitet i forhold til hvordan kommunen kan legge det opp, og utvalget hadde jo sak 8. april for å legge noen rammer for dette, og da så vi at alle bedrifter skulle være med, og så er det på en måte opp til bedriftene, vi har noen krav til dokumentasjon, og så har bedriftene både dokumentert tap og hatt en konkret søkesum. Sånn at også noen på en måte søkt om hele tapet, mens noen har ikke. Det vi tenkte var for så vidt at å ha en flat prosentsum, som kan oppleves mest mulig rettferdig på, i forhold til hva han har søkt, men at den har et tak, da, sånn at det ikke... at det blir en fordel, stor fordel for de som har søkt om alt som de har tapt, og det som de som da ikke har søkt. Sånn at da har vi i hvert fall et visst tak på det. Men å finne en god modell som passer alle, når en da på en måte bare har 7 av 42 millioner, det sier seg selv at det er krevende å finne en modell. Så dette handler vel bare om å på en måte gi noe støtte til de bedriftene som har blitt påvirket av pandemien. Takk. Takk for det. Da har jeg tegnet meg selv her. Jeg har først lyst til å si at jeg synes jo dette er altså saken, selv om utgangspunktet for saken er jo krevende nok, og at det er mange bedrifter som har tapt store penger, så vil jeg si at saken i seg selv er jo positiv. Altså det at vi har fått tildelt midler fra staten som vi kan fordele til næringslivet her, som en delkompensasjon i alle fall, det er jo en veldig god sak. Så jeg er veldig glad for at vi får den muligheten. Og det tenker jeg er litt viktig å framholde. Og så er jeg også enig i at det er krevende å fordele dette rettferdig på noe som helst slags vis, fordi at bransjer er ulike og bedriftene er ulike og en har tapt på ulikt vis. Noen bedrifter har vært pålagt stengt en periode, noen har på grunn av virksomhetens natur måtte lagt aktiviteten sin brakk uten at en har hatt de samme retningslinjene. Så det er jo et veldig vanskelig terreng for alle de som har søkt å navigere i. Men en ting som jeg har lyst til å bare stille spørsmål om her, for det har jo kommet noe
Det er mulig det er flere i utvalget som har fått spørsmål og sånt fra søkere. Det har jo vært relativt stor pågang her, og heldigvis for det, vil jeg si. Men vi må i hvert fall sikre at vi kan gjøre det med mest mulig like kriterier eller likt utgangspunkt. Så jeg har fått innspill fra enkelte på at dette med søknadsperioden kan ha vært litt uklart, at noen har oppfattet det slik at de kunne søke om tap inntil mai 2021, mens andre har oppfattet at de kunne søke med estimerte tap også for hele 2021. Så det er bare greit å høre hvordan administrasjonen har vurdert det, at vi sikrer at vi har i fall likt beregningsgrunnlag utifra søknadene som har kommet inn. Så jeg vet ikke om noen kan svare kort på det. Ja, nei, altså det skal jo være dokumentert tap, sånn at man kan ikke dokumentere tap frem i tid. Så det vi har veiledet om er det at de som har spurt i hvert fall, at man dokumenterer tap. Håper å si, noen har jo regnskapstall for mars og noen for april. Det spørs hvor tid de søkte. Fristen var 1. mai, så vi har vært tydelige på det at vi kan ikke ta imot søknader frem i tid. Og når det er sagt, så er det klart at vi har jo fått veldig mye vedlegg til søknadene, så vi har ikke gått inn i alle regnskapene her, for det har vi hverken ressurser til eller kompetanse på, for å si det sånn. Men vi har krysset av for at de har levert den dokumentasjonen de skulle. Og det er jo basert på en måte på tillit, at det her er jo som det står i skrivene fra øverste departementet da, at det er jo på en måte litt sånn lett, det skal være lavt terskel, det skal være for alle, og kommunen står veldig fritt til å selv vurdere hvordan en vil gi dette ut da. Så, og når vi ser at behovet er så stort, så skulle vi jo selvfølgelig hatt 70 millioner i stedet for 7, men nå har vi jo fått beskjed fra departementet at det er noe gjerne nye penger på vei, så jeg får håpe at ikke det tar så lang tid. Takk for det. Da er det Liv, vær så god. Det er jo litt vanskelig dette her, å få det rettferdig når vi har brukt forskjellige tall i søknader. Noen søker om alt de har tapt, og noen bare av deler. Men er det mange gjengangere som har fått penger før her i den lista, så kunne vi jo kanskje spart litt inn der. Dette er jo noe med at hvis du er veldig frimodig, så klarer du deg, og de som ligger midt på treet, de har litt større problemer nå fram. Hogne, vær så god. Nei, altså dette er jo en ny ordning. Sånn at vi har ikke koblet opp mot hva bedrifter har fått i næringsfond tidligere. Så dette er knyttet til rent tap som man har hatt knyttet til pandemien. Så dette er en enkelt vurdering i forhold til det. Så, og der har på en måte kravet vår å dokumentere det. Og så er det det vi har lagt til grunn for en tildeling. Så det er ikke vurdert opp mot hva man har fått tidligere. Det ville kanskje også vært uheldig her. For det er to forskjellige saker. Vær så god, Mabel. Ja, jeg bare sier det at jeg synes at dere har valgt en god måte å gjøre dette her på. Fordi at det er tydelig, og alle, altså, det er etterprøvbart. Altså, det er lett for alle å se hvordan dere har tenkt og hva dere har gjort med de søknadene dere har fått. Det er ikke alltid det hvis du skal gå inn på hver enkelt søknad og vurdere. Da virker det sånn uforståelig ofte for mange. Hva er det dere har tenkt og hva er det dere har vurdert her? Men den måten dere har lagt det an på, jeg må bare si at jeg er ganske imponert over at dere har gjort det på denne måten her. Så veldig godt jobbet, synes jeg da. Ja, det støtter jeg fullt opp om. Absolutt. Det er krevende. Det blir plutselig en sånn eksplosiv saksmengde når en får denne typen saker å håndtere. Så absolutt godt arbeid i administrasjonen her.
Er det andre som ønsker ordet i denne saken? Kan ikke se det. Og da ligger det altså bare ett forslag, og det som ligger fra administrasjonen her, det er da at den går for alternativ A med tak, altså et tak på 350 000, og så at den da fordeler midlene utifra den modellen. Så da, når det ikke er andre som ønsker ordet eller har forslag, så må vi kunne si at det er samrøystes vedtatt. Og da vil jo det gå videre til kommunestyret. Takk for det. Da har vi en sak igjen på dagsorden, og det er sak 057. Ja, vær så god. Unnskyld, jeg hadde egentlig to saker til. Ja. Fordi at det står også i saksframlegget at det var en bedrift som leverte søknaden 4. mai, og fristen var jo 1. mai. Så da ønsker vi at utvalget skal ta stilling til om den søknaden kan behandles. Og så fikk vi vite i dag administrasjonen at det var en bedrift som hadde sendt inn en søknad den 11. april. Det har vi nå dokumentasjon på, men den var ikke sendt inn via søknadsportalen. De hadde misforstått, men de har ikke fått tilbakemelding på det. Så vi lurer på om den søknaden kan bli behandlet på ekstramøte den 22. juni. Og det vil jo også være før kommunestyremøtet, sånn at den kan bli ferdig med fordelingssum og alt til alle hvis den tar den med. Ja, beklager, det var jeg som glemte du hadde nevnt det. Så nå er vi akkurat lukket saken, så dette tar vi her. Disse spørsmålene drøfter vi bare her i Teams, så da får vi be om ordet her. Øyvind først, og så Tormod. Ja, takk. Jeg tenker vel det at altså, hvis på en måte informasjon om metode og frister er godt publisert i forkant, så tror jeg kanskje at en plass må man jo dra i grense for hvor tid man skal si at nå er fristen ute. Og sånn sett så tenker jeg å være litt, mitt forslag er å være prinsipiell på dette, for det blir også tydeligere for all fremtid. Uten så får du sånne rerun som dette her til stadighet. Så det kommer nye sjanser for de som da ikke rakte. Det er i hvert fall mitt syn på den saken. Takk for det. Tormod, vær så god. Ja, jeg er egentlig helt enig med Øyvind. Det er litt viktig å være prinsipiell på det, uansett om det kan være virker veldig firkantet nå, så er det sånne ting får en senere, og hvis den skal tillate noe en gang, så blir det veldig vanskelig å skille. Jeg setter grenser hvor tid skal den tillate det neste gang. En dag, to dager nok, en veke nok, og sånn. Så jeg tror det må være, for at det skal bli lettere og mer forutsigbart, og respekten for de som har søkt innenfor gitte frister og kanaler, så tror jeg må være prinsipiell på det. Takk. Ja, da har jeg tegnet meg selv her. Jeg vil også si at jeg er enig når det gjelder den søknaden som er kommet inn etter fristen. Spesielt ta den først, av samme årsak som dere har nevnt. Når det gjelder den søknaden som er kommet inn 11. april, så kan man tenke det samme om den der som metoden har vært veldig klar og sånne ting, men samtidig så er hvis søknaden er kommet inn innenfor fristen, så er spørsmålet om det er samme typen prinsipp eller ikke. Jeg tenker i alle fall at vi ikke skal behandle den søknaden spesielt i neste møte, fordi at nå har vi på en måte fastsatt en modell, så det vi egentlig må ta stilling til er jo om de skal være med i den beregningen eller ikke, altså den søknaden, og så må det få konsekvenser for fordelingen da. Og ikke at vi kan behandle den på siden, for da gjør vi plutselig en annen behandlingsform. Så jeg ønsker gjerne å høre litt hva utvalget tenker om den som da var kommet inn innenfor fristen, men via en annen kanal. For jeg tenker vi må kunne ta stilling til det også her i dag egentlig, rent sånn prinsipielt. Da var det Liv. Ja, jeg synes den som kom inn for sent, den er grei, den var for sent. Men jeg synes vi kan ta inn den som var levert den 11. men på feil kanal. Mabel, vær så god. Ja, jeg støtter det som Liv sa. Da usikker Tormod på om du har bedt om ordet på nytt. Nei, jeg har egentlig bare glemt ut den her neven, men... Da var det Øyvind, vær så god.
Ja, spørsmålet er om det der kanalvalget, om det var tydelig eller utydelig. Hvis det er utydelig, så kan det jo være med på at man tar den med, men hvis det var tydelig, så er det jo på nesten like prinsipielt på kanal som på tidspunkt. Så hvis det var uklart, så er det greit, men hvis det var tydelig, så er jo ikke, så mener jeg vi må være prinsipielle også på det. Takk. Er det noen fra administrasjonen som kan si noe på det? Jeg oppfattet som at det var en glipp kanskje fra administrasjonen, at den meldingen ikke hadde nådd frem, og at man ikke da har kunne gitt korrekt veiledning til hvordan man skulle søke, for de har fått en bekreftelse på at meldingen var mottatt, men ikke noe mer, så de har nok levd i god tro. Jeg tenker at det var jo rikelig tid til å kunne gi de veiledning til rett søkeportal, da, men jeg tenker at også det at det er jo helt nytt dette her, det er første gang, så jeg tenker at derfor er det kanskje positivt å kunne la den gå gjennom, men det må jo utvalget selvfølgelig avgjøre. Tormod? Ja, jeg tenker med den siste informasjonen der, så kan jeg være med på det at den kan gå. Men det er jo en prinsipiell ting som må tas stilling til uansett, for hvis den da må være tydelig i hvert fall i utlysningene, at du kan ikke sende det til en saksbehandler, du kan ikke sende det til postmottak, du må sende det via den kanalen. Men jeg etter det som Tove sier nå, så støtter jeg at vi kan behandle det, eller det kan behandles. Takk. Maja, vær så god. Ja, nei, jeg tenkte egentlig litt i samme bane som Øyvind Bratsøg og Tormod Skult vet, at det er jo en prinsipiell ting, men utifra kommentaren fra Tove Hagenes, så tenker jeg at ja, det er jo nok greit å ta den inn, siden han kom inn innen fristen, men det er jo litt den samme prinsipielle debatten som søknader som kommer inn for sent, at vi lett lager ris til egen bakskledd, si hvis vi alltid slipper sånne ting igjennom. Takk. Ja, jeg tegner meg selv, og jeg vil for så vidt bare melde meg på koret her og si at jeg også er enig utifra den informasjonen vi sitter med. Da oppfatter jeg det sånn at vi har en enighet i utvalget om at den som er kommet inn for sent kommer ikke med i behandlingen, og den som er kommet inn via feil kanal, den der lar vi. Vi kjører ikke til at tvilen kommer tiltalte til gode, for det kommer vel an på hvem som var tiltalt i saken, men men at vi i alle fall tar den med inn i behandlingen. Så det håper jeg det var klare og tydelige svar, Tove, i forhold til hvordan håndterer dette videre. Og da oppfatter jeg det også sånn at vi trenger ikke ta den opp igjen i møtet den 22. Men at da gjør dere de beregningene utifra den modellen som vi nå har vedtatt. Eller det vil si, når kommunestyret da endelig eventuelt har fattet vedtak i saken. Flott. Takk for det. Da er det altså sak 057, og da, Yngve, skal du få tiltre i møtet igjen. Kan du bekrefte at du er tilbake? Da var jeg tilbake. Takk for det. Flott. Da er det sak 057, endret ramme opprustning Knarvik Elver kunstgras. Og da spør jeg her om det er noen som ønsker ordet i saken, så skal jeg prøve å bla meg frem til riktig sak. Og den skal da altså til uttale hos oss, før den skal til innstilling og så videre. Og da er det Yngve, vær så god. Ja, nå var jo jeg så heldig at jeg var jo i møte i går, og jeg i oppvekst og kultur. Og da ble jo diskutert denne saken her, og der var det jo noen gode poeng som kom frem med dette med at det bør brukes litt ekstra penger. Vi hadde jo vel 7,5 millioner vi endet på, fordi at da får en gjort det skikkelig første gangen. Så en unngår å måtte gjøre det flere ganger. Det var det vi kom frem til da i går, så nøyaktig hva som står der, det har ikke jeg nå, men det er vel sikkert rått å finne i papirene fra i går på saken der. Det var vel bare det jeg ville si, at
at det ble diskutert i går der da. Kan jeg spørre om det er mulig å finne fram vedtaket fra i går? Arthur, er det noen i administrasjonen der? Det kunne vært interessant. Det er noen ganger når vi har disse politiske rundene, så er det tett mellom møtene våre, så det er av og til når uttalerne kommer at de på en måte skal følge saken, og så er det litt vanskelig, for vi har ikke fått det inn i papiren i forkant. Så hvis det hadde gått an å bare få det opplest, så hadde det vært nyttig informasjon. Ja, det var det jeg ville frem til, at vi kunne se på det som var gjort i går. Takk. Jo, det var sak nummer... Kunnskap, altså. Hva er det da? Der, det var det siste. Oh, ja. Vi deler det på skjermen, kanskje, eller? Dette er jo en av de sakene som skal innom relativt mange til uttale. Den krysser jo mange interessante felt, denne her. Da kan du eventuelt bare lese det opp hvis du har det der. Jeg kan lese det, ja. Det er ganske kjapt. Det er vedtak i OKK, ja. Utvalg for oppvekst, kunnskap og kultur. Reformerskapet til å innstille for alternativ 2. Barnet med syntetisk innfyll og oppfylling av ny forskrift med kostnadsramme 7,5 millioner. Det var syv mot ei reist. Var det vedtaket du sikter til, Yngve? Bare så jeg forstår det rett. Flott. Da går vi videre på... Jeg trenger ikke slå mikrofonen midt i en setning. Vi går videre på talerlista. Tormod, vær så god. Ja, takk for det. Nei, egentlig så var vel egentlig det jeg skulle også si, at den alternativ 2 er den som jeg vil gå for også. For at det er jo, tar jeg litt av de spillene som idrettslaget har kommet med, og det er en fordel å ha en støpekant rundt, uansett hva en granulat den har, eller hva den har. Men det er jo også stilt spørsmål om den miljøvennlige, svensk kaller det, nå. Om holdbarheten på den er god nok i forhold til dagens granulat. Så jeg vil lytte til, i hvert fall delvis lytte til det de sier, og støtte da alternativ 2. Så egentlig forslaget fra oppvekst på kultur, og det er egentlig et godt forslag, synes jeg. Takk. Takk for det. Da kan jeg opplyse om at nå jeg oppfatter det sånn. Det er litt sånn vanskelig i denne portalen å legge inn, altså når vi har fysiske møter, så snakker vi av og til om noe felles framlegg og framlegg i møter og sånt. Det er ikke så lett å få til i denne portalen, men jeg tillot meg nå å legge inn det framlegget. Jeg oppfatter det sånn, Yngve, at du ønsker å legge inn, at vi slutter oss til uttalen fra OKK fra i går. Så nå ligger i hvert fall det inne, så er det sagt, så kan vi håndtere det sånn som vi ønsker. Da var det Liv, vær så god. Ja. Vi partigrupper vil jo gjerne at vi skal se mot fremtiden og nye krav og gå inn for å ha et organisk materiale som fyller masse der. I vinter var det kaldt, men ellers er vi jo ikke så godt vant med kalde vinterer at det skulle være så bekymringsfullt om det frys tidligere. Altså, jeg var nylig på en kunstgrasmatte, og jeg ble sjokkert over hvor grønne skoene våre ble, vi som gikk der. Men det var jo ikke på fullmasse, men det som var på overflate, så tenkte jeg, her er det mye plass på arbeid i hvert fall. Så jeg håper at det er flere som kan være med og støtte at vi skal ha biofyll. Men ellers så vil jeg ha muren rundt og alt dette her. Takk. Takk for det. Da har jeg tegnet meg selv.
Jeg la jo inn et forslag, som sagt, og vi har for så vidt drøftet det litt i partigruppen også, og jeg slutter meg vel egentlig til det som Tormod og Yngve sa her, at dette alternativ 2 i utgreiningen er kanskje det som virker til å være noe som kan være fornuftig å gå for all den tid at den kanskje ikke helt er på plass med de nye typerne materialer ennå, og en vet ikke helt hvordan det blir i forhold til levetiden på dette materialet, men det en i alle fall vet er vel at i de anleggene som har en god sikring rundt og som håndterer det, så er på en måte ikke svinnet så stort. Da. Dette har jo vært en sak tidligere i Mæland også, rundt tilknytning til Mæland Aktiv, så var det jo en lignende sak tidligere. Så jeg ønsker å stemme for alternativ 2, så altså slutter meg til det som OKK hadde i går her. Da kan jeg ikke se at det var flere på talerlista. Er det noen flere som ønsker ordet? Ja? Øyvind, vær så god. Ja, det er jo så vidt alternativ 2 som ser kanskje det greieste ut. Nå så blir vel dette her en sannsynligvis en ny standard for alle sånne type spørsmål fremover. Så dette blir vel en copy and paste variant for fremtiden antageligvis. Så, ja. Stian? Vær så god. Ja, nå var jeg kommet opp her og skulle skrive sånn nytt forslag. Da. Jeg har aldri vært inne og gjort dette. Men jeg så bare har tenkt å skrive utforming som alternativ 2, og så biofyll. Er det greit nok? Ja, så lenge det er tydelig vedtak for administrasjonen som skal følge opp dette, så er jo det viktigste, at vi alle forstår hva dette handler om. Så jeg vet ikke om noen fra administrasjonen kan gi et nikk eller en kommentar til det. Det høres tydelig ut for meg, men det kan jo hende, jeg vet ikke. Har dere da forstår jeg det som at en ønsker også den fysiske avgrensingen og de tiltakene som er beskrevet i det alternativet fra idretten og brukerne, men at banen har et biofyll, en miljøbane altså. Ja, riktig. Det er klart. Får du lagt det inn, Liv? Eivind, vær så god. Ja, biofyll. Jeg lurer på, hva er det liksom? Det er liksom et fellesnavn, men når noen skal liksom, ja, vi skal ha en bane med biofyll, så vet alle hva det er for noe. Jeg vet ikke, kan noen opplyse hva det betyr? Vil du si noe mer om det, Liv, eller vil Line si noe om det, kanskje? Jeg ser bare på hva som har stått i, som alternativ i utgreiningen. Jeg vet ikke om jeg har klart å få sendt dokumentet, når jeg får se det, om det ligger der. Du må trykke på send inn forslag når du har skrevet. Det er ikke kommet inn forløpig. Men jeg trykker på det. Men jeg ser ikke at den går. Kan du eventuelt legge det inn i chatten i Teams, så kan jeg legge det inn som framlegg på dine vegne. Ja. Ønsker du ordet, Maja? Ja, takk. Vær så god. Det var bare angående det svetelist, angående biofyll. Så vet jeg at Unisport har en variant som ikke er basert på kokosfiber eller kork, som kan være litt uheldig på Vestlandet, men den er også godkjent av FIFA, og den er sandbasert og brukt på flere større arenaer. Så det kan jo være et alternativ til biofyll i hvert fall. Men det finnes sikkert andre løsninger, men det er i hvert fall det jeg kunne sett så langt. Og så vidt jeg vet, så vil jo det, og det syntetiske fyllet har en større eller høyere kostnadsramme enn et eventuelt biofyll. Og i forhold til det, men da er det egentlig sammenheng med de kantene, så da skal bygges rundt for å holde på den syntetiske massa. Så det kan jo være at det egentlig ender opp med å bli dyrere for kommuneøkonomi og miljø. Takk.
Takk for det. Limer du den inn i chatten, Liv? På nytt, så vi ser om man kommer nå. Da som alternativ, det, ja. Som alternativ 2 skulle jeg få. Ja, da er det replikk fra Tormod. Ja, det er egentlig bare på da. Hvis det viser seg at det ikke har like lang holdbarhet som den vi har i dag, så vil det jo bli dyrere på samme tidspunkt. Men det vet den jo ikke. Derfor så velger jeg å gå for alternativ 2 per nå. Takk. Ønsker du svare replikk, Maja? Nei, jeg vil egentlig bare ellers si at jeg støtter Liv sitt forslag når det dukker opp. Takk. Da skal det være lagt inn. Så skal det være mulig å se det i portalen. Og da, sånn som jeg oppfatter det her, så har vi da tre framlegg til vedtak. Det ene er det som ligger fra administrasjonen, og så er det et framlegg som vel, ja, vi ser om jeg er klar for til å endre på dette. Nei. Det står at det er fra meg, men det er vel strengt tatt fra Yngve Varlaker, så det kan jo dere i protokollen sikkert justere på. Og det er at utvalget slutter seg til uttalen for OKK av 8.6.2021. Og så er det et oppslag fra Liv Hopland van der Koy som alternativ 2, men med bruk av biofyll organisk materiale. Og så får vi satse på at administrasjonen klarer å plukke opp skrivefeilene mine underveis her. Da har vi tre framlegg. Er det flere som ønsker ordet? Det kan jeg ikke se. Så da går vi til votering, og da voterer vi over hvert av disse tre framleggene. Så da får en passe på at en stemmer for og mot i henhold til hva en ønsker. Så da stemmer vi først over innstillinger fra administrasjonen. Og det er da det som ligger med, nå husker ikke jeg om det var alternativ 1 eller 3 eller hva det var i farten, men det er i alle fall det alternativet som er i innstillinger da, uten denne ekstra muren rundt. Så da går vi til votering på den, og så vil vi ta opp de andre to forslagene etterpå. Da er voteringen åpnet. Og da er administrasjonens sitt forslag, innstillingen er falt. Og da går vi videre til forslag fra Yngve Varlaker. Det står at det er fra Stian Lavik, sånn at dere skal klare å identifisere det. Det vil si, nå kan vi egentlig sette disse to opp mot hverandre, de som nå står igjen, fordi at de vil jo ekskludere hverandre. Da setter vi de opp mot hverandre, og så går vi til votering. Da er det altså fra Yngve Varlaker, alias Stian Lavik eller Liv. Og da ser det ut som at forslaget fra Yngve Varlaker, som står under navnet Stian Lavik her, har fått 5 stemmer, og forslaget fra Liv har fått 2 stemmer. Så da er forslaget fra Yngve Varlaker vedtatt. Med 5-2 stemmer. Da mener jeg at vi altså er ferdig med møtet, selv om det står en sak igjen, og det er møteprotokoll. Hvis ikke er det 2 møteprotokoller vi skal godkjenne, men de har samme saksnummer. Det er helt rett registrert, Stian. Det var en liten glipp der. Vær så god, Line. Ønsker du ordet? Vi har gjort hva vi skal i dag. Line, ønsker du ordet? Takk. Stian. Du, jeg fikk høre at det var et spørsmål litt tidligere i møtet om tilknytning til vann og avløp Holme-Tveit. Stemmer det? Det stemmer. Har du noen svar å komme med der, så er det veldig hyggelig.
Jeg har et svar å komme med, og svaret er at der er det nå mulig å ta kontakt med autorisert rørelegger og søke om tilknytning. Så det kan du gjøre i dag om du vil. Vil den informasjonen også bli offentliggjort? Er det informasjon som vil bli offentliggjort, sånn at de som er aktuelle for dette får vite om det, eller hvordan gjør en det vanligvis? Nå har ikke jeg avklart det med avdelingsleder på RVA nå før møtet, men det vil nok bli informasjon om det på nettsiden til kommunen eller til de aktuelle beboerne. Liv, vær så god. Er det greit nok om at du kan søke om det, men tidligere når en har bygd ut sånn, så er jo du blitt pålagt til å koble det til, og her skal det jo være at du er pålagt til å knytte deg til hvis det ikke kommer over en viss sum, eller du nylig har opprustet ditt eget anlegg. Skal ikke det gå noe sånne felles informasjon ute på de som bor langs den linjen? Ja, som sagt så har jeg ikke fått avklart det med avdelingslederen på VE-forvaltning, men nå snakket jeg med prosjektleder, og han sier at nå er det i hvert fall åpent og klart, sånn sett. Så den offentlige informasjonen som kommer, den må jeg nesten komme tilbake til, men ja, det vil det bli. Gi det informasjon om. Takk for det. Ja, det er flott, da får vi si tusen takk for nok et godt møte. Og skynder dere ut og nyte oppholdsværet før regnet er meldt i morgen. Så håper vi at det blir fysisk møte neste gang. Ja, det spørs om det blir neste gang, for nå har det vel blitt i hvert fall drøftet at alle møter frem til og med sommeren skal være digitale. Men etter sommeren så får vi jo håpe at vi skal klare å møtes fysisk og begynne med synfaringer igjen. Det har vært en lang ørkenvandring dette her. Ok, takk for møtet. Ha det godt.